Kanskje det er du som blir igjen, som er så sinna. Skulle du ha en tispe? Jeg skal ha tispehann. Jeg skal ha en av hver. Du skal ha en tispehann? Ja, jeg skal ha en av hver. Jeg har aldri valgt på uten at jeg beholder noe selv. Nei, ikke sant. Det er hele ideen med å ha valper. Ja, ja. Jeg husker du bare nevnte, du var litt usikker om du skulle ha den. Det er ingen idé. Altså, jeg har den formeningen at hvis ikke jeg kan beholde noe selv, skal jeg heller ikke ha valpe. Nei. For det er det som er hele gebeten med mitt oppdrett, det er å lage valpe til meg selv. Det er klart. Så det er å skaffe, komme videre i oppdrett, og det er ikke alltid en suksess, og samtidig så selger en de halvvoksne hundene som kanskje ikke er helt 100% fornøyd med i forhold til det. Og så får de jo ofte et godt hjem. Ja, visst. Oi. Ja. Da vil vi beskjed om at du var her. Skikkelig sovehjerte, vet du. Ja, da, de søver, vet du, masse. De er veldig på soven. Det er litt vanskelig å få tag der baki. Det er bedre å gå på teppet. Nå er vi så heldige at nå kan vi ha de ut om et par uker til, så kan de være ute masse. Sommer og... Ja, det er jo deilig at de kan være ute. Ja, for du har vel både på vinter og... Ja, jeg hadde sist vinter, og det er drit egentlig. Og